Nice er en velkjent by for oss nordmenn. Her flyr vi flere tusen hvert år. For dette er porten til Provence, eller starten på en magisk reise langs Côte d'Azur. Men visste du at i denne flotte lille byen her ligger det et av verdens mest eksklusive og spesielle hoteller? Der skal jeg ta dere med i morgen tidlig. Velkommen til Hotel Le Negresco. Det har i 100 år nå vært et av Rivierans mest eksklusive og fantastiske hotell. Her har alle bodd, kunstnere, musikere, filmstjerner og ikke minst kongelige. Bli med inn. Dette fantastiske bygget ble til på grunn av drømmen til en enkel immigrant fra Romania. Henry Negresco kom til Rivieran i 1893 og bygde seg raskt opp kjempegodt rykte innenfor hotell- og restaurantnæringen. Men Henry hadde en personlig drøm. En drøm om å skape verdens flotteste hotell. Han ble god venn med den prisbelønte arkitekten Edvard Niemanns. Og i 1909 hadde han endelig samlet nok penger til å skape sitt mesterverk. Hotellet sto ferdig i 1913. Den spektakulære domen ble konstruert av Gustav Eiffel, og berømthetene sto i kø for å besøke hotellet. Det første året ble en kjempesuksess. Livet smilte til Henry Negresco. Men i 1914 bryter første verdenskrig ut, og filantropen Negresco gjør om hotellet til sykehus og tar alle utgiftene selv. Ved krigens slutt er han ruinert og må selge hotellet. Bare 2 år etterpå dør han, 52 år gammel, i Paris. Uten Henry som sjef opplever hotellet 30 år med forfall. Men i 1957 kjøper Jean-Baptiste Mesnage hotellet på oppfordring fra sin datter Jeanne Augier. Og det er Madame Augier som kommer til å ta hotellet opp fra aska tilbake til sin storhet, sånn som det var når det åpnet i 1913. Madame Augier setter i gang en storstilt renovering av hotellet. Og som den store kunstelskeren har hun allerede en formidabel kunstsamling, og den sprer hun rundt på hele hotellet. All kunst som henger på veggene her er originalkunst. Og hver fløy har en tema, et emne eller en periode. Og her er vi, som dere ser, i dyrefløyen. Og på dette hotellet så vet en aldri hva en finner på veggen. Her står en altså på siden av en ekte Pablo Picasso. Og hva det er verdt, det må jo gudene vite. Jeg kan ikke kunst så godt, men jeg skulle tro at det var verdt flere 100 000 kroner, kanskje til og med 1 million. Det er jo Picasso. Og til forskjell fra de berømte galleriene som vanligvis har sånne bilder hengende på veggen, så er det her ingen form for alarm eller noe sånt. Det er bare et maleri som er hengt opp på veggen. Så i teorien så kan hvem som helst nappe det med seg inn under jakka og spankulere av gårde. Det skjer heldigvis ikke så ofte, men det er en historie om et rockeband som var her og skulle hjem til Los Angeles, og de fant ut at jeg tar med meg et av de bildene som henger på rommet mitt. Stapper de i bagasjen, og så ser vi hva som skjer. Bare på kødd, selvfølgelig. Det de ikke hadde regnet med, det var et oppmerksomt personale som da fant ut med en gang de gikk inn på rommet at her var det noe som manglet. Madame Augier, hun ringte rett til flyplassen, fikk stoppet bandet, kastet de i kasjotten, og der måtte de være en hele dag. Som straff, mente Madame Augier, de måtte jo lære av dette her. De skulle hatt en konsert dagen etterpå, den gikk selvsagt fløyten.
Madame Auger ble 90 i mars og har nå overlatt styringen til et fond. Men hun bor i etasjen rett over her, 6. etasje, og har fremdeles et våkende øye til alt som foregår på hotellet. We do want to keep a kind of family atmosphere because when you go to a chain hotel, everything looks like more or less. Everything is very different, so we do want to be different as well. You have a little piece, part of Versailles, you have a little art gallery like in the Kremlin when you are under the chandelier. Fun fact, det finnes bare 2 stykk sånne lysekroner, og den andre, den er i Kreml. It's a small Disney world here somewhere. Skål. Skål, à votre santé. Santé. Skål. Skål. Å bo på hotellet Negresco er som å ta et steg tilbake til en fordums tid. Men Madame Auger er 90 år, og den dagen hun dør er det et styre som tar over. Og hvem vet hva styrer kan finne på å gjøre? Så om du har lyst til å oppleve et unikt hotell og få deg en unik opplevelse, så er det best å bare komme seg til dette hotellet og oppleve det jo før, jo heller.